verden skal jeg huske saker og ting fra jeg var liten? Altså, jeg var jo liten. Ja, nei, altså, det er jo sånn at det jeg husker nå når jeg er blitt voksen, det er først og, altså ifra jeg var liten, det er først og fremst det som ble fortalt meg gang på gang på gang. Og jeg hadde en onkel, jeg har fortsatt en onkel, en onkel Asbjørn. Han brukte å fortelle meg eventyr, blant annet eventyr om Hans og Grete, og det skremte vettet av meg. Så det er klart at det husker jeg jo i dag. Ja. Så det er faktisk en av de få eventyrene jeg husker ble fortalt meg når jeg var liten. Så hva er det jeg sier? Jeg sier det at det jeg som liten hørte fortalt gang på gang på gang, det husker jeg i dag. Og det er ikke fordi at jeg har lest Hans og Grete om igjen og om igjen og om igjen. Nei, jeg har hørt det om igjen og om igjen og om igjen. Og du vet, i gamle dager, før jeg var født, og sannsynligvis før du var født, altså lenge før hverken den ene eller den andre av oss var født, eller kanskje det heter både den ene og den andre, ja, lenge før det, så var ikke bøker det som var det viktigste. Det var det at ting ble gjenfortelt, overlevert. Og det tror jeg fortsatt er viktig. At ting blir overlevert muntlig. Ifra ungene våre, barnebarna våre, oldebarna våre er små. Og da er det ikke en hvilken som helst fortelling som bør stå øverst på den lista. Så kan man spørre seg selv hvor jeg kommer inn i bildet henne. Nei, jeg er vel, jo, det startet veldig bra både med ungene mine og med barnebarna mine. Men etter hvert som ungene mine er blitt voksen, og barnebarna er i ferd med å bli voksen, så har jeg nok på et eller annet vis ramlet av lasset. Og en gang når mitt eldste barnebarn var liten, så var det sånn at jeg hadde lagt ham, og da brukte jeg å lese Fader vår, eller be Fader vår, synge Kjære Gud, jeg har det godt, og kanskje et vers ifra Jeg folder mine hender små. Og så brukte jeg gjerne å lese ifra en eller annen bok, gjerne med kristent innhold. Så var det altså sånn at det var lenge siden jeg hadde sett dette barnebarnet mitt. Ja, og han var plutselig blitt så stor, så jeg var litt flau, kan du si. Så jeg var ganske kjapp med leggerutinene og hadde sagt godnatt og bredde dyna over han og var på tur ut av soverommet. Og så kommer det en stemme bak meg. Bestis, skal du ikke be Fader vår å synge til meg? Det var en skikkelig reminder og en litt flau påminner om at menneskefrykt, det skal man i grunn bare legge av seg. Ok, nå tenker du det at nå holder jeg på å prate meg helt bort, og i dag har han glemt å lese dagens bibeltekst. Nei, den ligger i bunnen for alt det jeg har sagt så langt. Og jeg skal nå lese dagens bibeltekst. Og den står skrevet i en gammel bok, 5. Mosebok til 6. kapittel, vers 4-9. Og det høres altså sånn ut. Hør, Israel. Herren er våres Gud. Herren er én. Og du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din makt. Disse ordene som jeg byr deg i dag skal du gjemme i ditt hjerte. Og du skal innprente dem i dine barn. Du skal tale om dem når du sitter i ditt hus, når du går på veien, når du legger deg og når du står opp. Du skal binde dem som et tegn på din hånd. De skal være som en minneseddel på din panne. Du skal skrive dem på dørstolpene i ditt hus og på dine porter. Det er en fantastisk påminnelse om hvor viktig det er å aldri stoppe opp med å dele Guds ord. Spesielt med mine nærmeste. Der har jeg en utfordring. Og akkurat nå hører jeg gjøken. Som en påminnelse om at jeg må ikke gå rundt som en gjøk. Nei. Så er det noen som har sagt det at man skal dele kunnskapen om Guds rike, om nødvendig med ord. Så
Dypest sett så er gjerninger minst like viktig som ord. Det nytter ikke å prate og prate og prate om hva Guds rike innebærer, hvis man ikke samtidig er i stand til å vise det i handling og med gjerninger. Dette var en reminder, minst like mye til meg selv som eventuelt til andre. Ha en velsignet flott lørdag.